skal få enda mer tungt i kveld. Skjønt at jeg er beggene. Now
Hei, tusen takk. Kan jeg få masse mer av min egen gitar her foran? Det var litt lang den, var ikke det? Det vi skal gjøre nå at dere skal komme lenger frem. Det en veldig riktig innstilling her. Og så skal det skje en ting til. Det som blir for alle dere her inne en premiere, for denne her sangen har vi bare spilt for et publikum i Flekkefjord. Av alle plasser i verden. Og den går cirka sånn her. Tusen takk. Den kommer dere til å få høre mer fra. Jeg må virkelig ha mye mer å høre Nothing. Nå kommer den vanskelige. Head of the gun. Supposed to keep our heads down. Seven.
Det er få ting på konserter som er verre enn sure gitarer, så det heter bare et lite øyeblikk. Det ble litt sånn rester i veien, hevder Henrik. Jeg synes han kresen. En applaus til Strober. Hvis du nå var på våre gamle konserter, så visste de hva dette betyr. Det betyr at det er på tide at vi skal spille den eneste låta som kan kalles en minor klassiker. Last
for dig i dag.
Tusen takk for det. Hipp hurra for dere! Og en hipp hurra for dere! Så kult. Nå må dere komme ned her, for nå kan dere spille et eller annet du kan her. Ja, jeg snakker om det. Du må komme ned. Jeg skal synge en sang du kan. Kom her. Tusen takk! Det låter jævlig bra!
tror jeg. Jeg skal bare snakke litt med trommeslageren Tore Einar Isaksen, by the way. Plass å ta en skål for Tor Einar. Det er aldri han som kommer i avisa, er det vel? Han trenger mer tid i rampelyset. Nå! Er det ingen unnskyldning? Alle skal synge. Yeah.
Sådär folkens, då den är här då. Så en av oss, låt hur vi ska avtrona så det ser ut som vi är färdiga. Tusen tack för oss!